Ja, hola amigos. Her kommer det et lite reisebrev fra Guadalupe. Rare greien det ikke, for det har skjedd så mye. Så det har ikke blitt at vi har filmet noe. Det startet jo hele da med at rett før Obando, noen kilometer før Obando, da bare stoppte bilen midt på veien når vi kom kjørt av flekken. Så jeg måtte tilkalle Falken. På veien fra Obando til Guadalupe merkte jeg at det var noe rart med kløtsjen. Når jeg skulle svinge inn på campingplassen i Guadalupe, så var det omtrent umulig å få lagt giren i A-en. Og når jeg da var kommet inn på campingplassen, så fikk jeg lagt den i revers og rygget, og kom ikke lenger. Det ble stående der. Riktig nok på en plass hvor vi kunne vær da. Det var jo inne på en parsell, så man kunne være der til neste dag. Selv om det ikke var vår favorittparsell. Men med hjelp av litt sånn, skal man si, telemekanikk. Jeg har jo en veldig, veldig flink mekaniker jeg kjenner i Norge. Så sendte litt tekster, og jeg sendte bilder og sånt, så så ser den ut som at det i orden nå, da. Vi hadde jo tenkt oss til Plasencia, men det tør vi ikke. Så vi tar og kjører tilbake til Merida i morgen. Så får vi sjekke opp på verkstedet, for jeg vet ikke jeg akkurat om mine kunnskaper som mekaniker er til å stole på. Og vi er jo nesten 13 mil vekke allerede, da, så jeg har ikke lyst til å øke avstanden. Sånn, hvis vi trenger tauing, så er det jo greit å være nærmest mulig med Rida. Så skjer et eller annet her. De holder på å stenge veien her i Guadalupe. Det skal tydeligvis være et eller annet i sentrum. Det er sikkert mye støy her, for det pleier jo ikke å være sånn trafikk her som det er nå. Sitter rett ut forbi stambaren vår her i Guadalupe. Kan jo se hvordan det ser nedover gata her da. Så jeg bøyer meg litt til sides. Så går det an å se det. Og så er det jo de har sperret av. Og så, ja, det ligger klosteret bakom der da. Det som jo har skjedd her, er ikke så mye. Vi har hatt det kjekt for så vidt da. Første natten, da sov jeg omtrent ikke på grunn av de lurte på hva verden vi skulle gjøre med bilen. Vet dere, så kommer seg fra Guadalupe til Merida uten egen bil. Det er ikke lett. Jeg har googlet det. Da går en, du kan ta en taxi til Cáceres. Nå på tilbud til 110 euro. Og så kan du jo ta bussen fra Cáceres til Merida. Men de korresponderer ikke, så du må ha en overnatting i Cáceres. Så nei, det er ikke det letteste i verden. Nei, faktisk det eneste vi filmet, det var i går. Vi gikk litt rundt der og kikket på utsikten, og så var det en bil, du vet, sånn som du hadde før i tiden i Norge, sånn høytalerbiler hadde vi på valgdagen, sånn, stem høyre, stem venstre, men i hvert fall ikke stem arbeiderpartiet, ikke venstre heller forresten, og i hvert fall ikke stem arbeiderpartiet, kjørte de rundt og sa på høytalerbilene. Ja, de ville vel gjerne at du skulle stemme Arbeiderpartiet da, men jeg mener etter det du har sett at Åse Kleveland har gjort mot kulturlivet i Norge, så er det rett og slett forræderi å stemme Arbeiderpartiet. Altså, hvis du har lyst til å svike hele kulturlivet i Norge, så stemmer Arbeiderpartiet. Altså, jeg gidder ikke snakke om Åse Kleveland, og jeg blir bare hissig av det. I Spania er jo ikke sånne radiobiler med høytalere på taket da, det er ikke ulovlig. Her har de lov å kjøre rundt med det hele året. Og i går var det en litt spesiell. Hør hva de snakker om her. Hør hva de driver med reklame med høytalerbil. Den synes jeg var rett og slett snodige. Med disse bildene så lar jeg dere få lov å være i fred. Jeg skal ikke si et ord etterpå. Her er bildene fra i går.
dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Y ahora, dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Litt spesielt, hva? Meld deg på helsesenteret. Vi trenger blodgivere i Guadalupe nå. Helt utrolig hva de kan bruke sånne høytalerbiler til. Ha en riktig, riktig god lørdag. Det var en utrolig aktivitet å være her i dag. Så selv om egentlig jeg har avsluttet hele billedbrevet mitt, så må jeg ta med dette her. Se. Vanligvis er det ofte en god del sånne pilgrimsturister her som skal opp og kysse jomfruen oppe i klosteret der, men jeg tror ikke noen av disse har tenkt å kysse jomfruen. Vi får se hva det fører til. Så her, de får til og med ta syklene inn her. Det er jo ikke dårlig.
Nei, Guadalupe er en by som gjør det meste for folk det, så det forundrer meg ikke at de kan ta de inn her. De har vel et bakrom her inne på, det er jo stambaren vår dette, men det er jo også et pensjonat her, og de har sikkert en patio, så de kan stille syklerne på. Veldig mye motorcykler også å se i dag, hele høy. Sikkert 50 stykker. Jeg lurer på hva som skjer i dag. Hvis det skjer noe særlig i dag, så får dere se det i morgen. For det verste, nå må jeg bare begynne å laste opp denne videoen her. Jeg skal jo bruke nettverket til baren jeg sitter på her nå. Så ha en fortsatt riktig, riktig god lørdag. Og jeg håper på en ren utgang. Der fikk jeg en ren utgang. Et korrekt klipp, med andre ord. God lørdag.